Hvis noe skal skje, så må jo noen gå foran. You can do something somewhat small and make such a big impact on people. Ideas are power, you know. If we share ideas, can really change the whole world. I think I can change the world because the power to change the world is in the hands of individuals. Unge trenger virkelig noen forbilder i dag som snakker ut om viktigheten ved å ta vare på miljøet, og det faktisk må skje en endring nå. For at vi skal greie å lage en bedre fremtid, så må jo alle trekke i samme retning. Bedrifter og liksom ledere og voksne må jo bli med på laget. Det er familien. Pappa, mamma, lillesøster, guffer. God gjengen. How are you getting all of the plastic? Street? All around the country. Yeah. Ocean Eyes er et godt eksempel på en bedrift som faktisk har gått 100% inn for å gjøre en endring. Men det er jo også kult at vi kan være med å inspirere dem. Det å få høre de prosjektene som ungdommene har jobbet med, og hvordan de skal løse problemstillingene vi har sammen, det er veldig gøy. De er dyktige. We are all seeking towards making an impact and making like a better world. Jeg har absolutt trua på at vi kan endre oss, for at vi har så mye eksempler på positive ting, på ting som går i riktig retning. Mye av engasjementet kommer jo for, fordi jeg vet hvor viktig det er at vi tar vare på naturen. Og så fikk jeg muligheten da, når jeg var 16, til å ha en sommerjobb hvor jeg kunne ut og plukke plast. Når jeg ble med ut, så må jeg jo innrømme at jeg fikk litt sjokk. Jeg tror nok først og fremst jeg ville kalt meg for impulsiv. Det er sånn, jeg hiver meg med på alt jeg kan hive meg med på, uten å tenke meg om egentlig. Det å kunne inspirere andre til at det er lov å prøve å gjøre en forskjell, og det er lov å hoppe til strømmen. Det er absolutt en veldig, veldig viktig motivasjon for meg. Det prosjektet vi har med FN og Sparebanken baserer seg hovedsakelig på kunnskapsformidling rundt plastproblemet vi har i verden i dag. Og da mener vi jo at folk må ut egentlig og se plasten selv. Alle har et ansvar for å ta vare på jorda vår, og det gjør vi dessverre ikke i dag. Louder is not good enough. Away, haul away, well haul away, Joe! I think meeting people from so many different nations and learning about what they think about the world and how they've interacted with the world is so powerful. Jeg kommer aldri til å glemme denne turen. Det har vært en av de mest fantastiske opplevelsene jeg har hatt. Reisen har vært lærerik og utfordrende og episk. It makes a huge difference by collecting all of this energy and ideas and implementing them all over the world. Vi unge kan få ting til å skje, og det ser vi jo bare på seg prosjekter som vi gjennomført her. This project made us think about the global goals.
when we think about problems, we do not think about only the country. We think about the globe. We can change the whole world. Vi gir oss på topp. Adrian! Come on, my boy! Det er så mye mer vi må jobbe med. Og uansett hvem du snakker med på denne båten, her, så er det fantastiske folk. Vi er jo like, alle sammen. Vi klarer å samarbeide så utrolig bra, når bare alle går inn for det.